Hvordan det å være sammen med en kjendis? I dag skal jeg være dama til, og nå vet jeg det mange som blir misunnelige. Stian Blipp. Stian, han jo en veldig flink programleder. Har vi hatt en fin finale så langt, folkens? Han et multitalent. Hvor skal man være, Stian? Og så han kjekk. En veldig kjekk. Wow! Han åpenbart svigermors drøm, men han svigerfars? De som skal be om din datters hånd her. Ja. Oi. Han bare 25 år, men han moden? Det jo noe skikkelig gærent her. Jeg angrer meg en gang på at jeg slapp deg inn her. Jeg lurer på om Stian så perfekt at det rett og slett blir vanskelig å være dame hans. Kommer jeg til å føle meg tilsidesatt? Ah, hvor gjør du det mens hun stikker? Stian! Var det vondt? Selvfølgelig trener Stian masse. Så derfor starter forholdet vårt her, på trening. Nå kommer han. Kamelhårsfrakk og neonklær. Det blir liksom ikke fetere. Er det rett i klær, og du ser så strøken ut. Det skal vi bare komme oss inn med en gang, eller? Ja. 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 Og så bare kjøre på. Herregud. Og du trener med telefon? Ja. Hvorfor det? Jeg er såpass skadet at jeg føler jeg må være tilgjengelig til og med her. Hvis jeg skal trene 1,5 time, og den ligger i garderoben, så føler jeg at hele verden foregår mens jeg er her nede og klovner meg. Å, herlighet. Så jeg snakker mye telefon på treningssenteret. I forholdet vårt, er det den jeg kommer til å bli sjalu på? Dette er sånn typisk sånn. Den kompisen som alltid til stede når... Ja. Jeg trodde det var kun meg som skulle ha middag. For jeg trodde det var bare vi som skulle trene. Ja, så plutselig kommer han her. Ja. Nei, og det er en jævlig dårlig greie jeg har. Ja, nå må du legge den fra deg. Ja, ok. Skjermen ned. Blir du streng allerede? Litt. Jeg trodde kanskje du var sånn pumpevekterfyr, men nå ser jeg at det der jo liksom funksjonell styrketrening. Jo, men det viktig å kunne fint å bruke styrken til noe, da. Du klarer jo ikke å heise deg opp med meg sånn. Hvordan skal jeg gjøre dette uten at jeg liksom... Jeg er så redd for å ta deg rett på penis med en gang. Liksom. Men, ja, du ser med en gang, for du er ikke redd for å ta deg på penis generelt, men bare sånn, nå med en gang. Start du på rommet med det. Sånn at du har en viss dramaturgi i deg. Skal jeg henge? Ja. Kom igjen, Stine. Kom igjen. Nei, ikke. Nei, å komme seg ut. Å, herregud. Ja, Stian! Skal jeg si hva jeg redd for når jeg trener med kjæresten min, og du løfter tungt? Ja. At du skal fise? Ja. Ja, for da vet jeg ikke hvordan jeg skal reagere. Ikke gjør det. Ikke ennå. Nei, jeg må sitte fra meg. Nei, jeg er redd du skal gjøre det. Ja, er du det? Nei, jeg er veldig redd. Spising er et forhold. Ja. Jeg har enda ikke gjort det. Nei. Og jeg tenker sånn... Det er veldig bra, for vi har ikke vært sammen så lenge. Så det... Men det er bare meg og du på en måte reiser deg om morgenen, klør deg på rumpekjeken og bare... Og så går du... Ja, for du har ødelagt noe, sånn. Det er et eller annet... Ok, så vi... Nå kan vi bare fise på. Den jævla mobilen din! Kan du i hvert fall sette den på lydløs? Jeg lover. I dag kan du bestille hva du vil. Ok, skål. Skål. For en av de bedre datene her. Jeg tror når man sammen med Stian, så må man være ute i god tid. Det er Jesus, liksom. Han velsigner alle med en selfie. Nei da. Ikke, nei. Kom igjen, livet. Nei.
Welcome to La Casa. Nei, tuller du, eller? Åh, her var det deilig og fint. Hvor rik blir man av idol og mitt dansegrue? Vil du ha noe kaffe? Ja, gjerne. Begynner å kose leiligheten til Sian. Herregud. Hva som skjer der inne nå? Det var Donald i bokhylla. Det er det ingen voksne som har. Nei. Altså, og så er det bare hele komboen, liksom. Altså, mest Fifty Shades og Donald Duck. Fifty Shades og Donald Duck. Men hvor gammel er du egentlig? Men du må jo spørre. Ta opp resten. Det er gull. Det er reit gull. Altså, det er jo noe skikkelig gærent der. Selvfølgelig. Det... Jeg angrer meg en gang på at jeg slapp deg inn her. Her oppe er det magisk. Og det som er så digg med det... Jeg vet ikke hva, for jeg har ikke sett et sånt rom før. Det som er digg er at du kan ta av taket. Nei! Du kan ligge i en dobbeltseng ute i friluft. Hvorfor gjør vi ikke det nå? Så gjør det. Åh! Er det sant? Åh, er det sant? Åh! Kan tenke når det er mørkt her, og det bare er stjerner her. Sånn at det ligger med åpen her, kjenner det blåser litt. Ok, nå kan jeg spørre om noe direkte? Selvfølgelig. Hvor rik er du? Ikke at damer er sånn veldig opptatt av hva menn kjenner, men litt sånn... Det gir meg en ydmyk måte å svare på. Ok. Ok, en Range Rover. Koster kanskje en million, gjør den ikke det? Hvor mange Range Rover kan vi kjøpe i år? Det er veldig... Du vet, det er veldig lite tilslørt. Vi kunne kjøpt et par Range Rover i året. Ja, nettopp. Jeg føler det sånn, det der syndromet når rappere fra ghettoen klarer det. Ok, nå skal jeg ha 3 basseng og 15 biler. Det tror jeg var det som skjedde med meg også. At jeg, ja. Sånn, jeg var vant til å spise nudler og cornflakes uten melk. Og så plutselig så gikk ting bra. Så bare, ok, jeg skal ikke ha tak på mitt neste hus. Hvem som ringer? Det er lillebroren din. Skal du ta han? Ja. Hallo, du, det er Andreas her. Hei, det er Li... Nei, hallo, det er Live. Du snakker om den nye kjæresten min, Andreas. Ja. Å, ja. Ja. Jeg spør om det er greit at jeg kommer en tur innom nå. Kom innom, da. Ja, men da gjør jeg det. Jeg er right around the corner. Ok, ha det. Det er en sånn jeg har vunnet på Tivoli. Jeg trodde den seriøst hadde et hull der. Det så sånn ut. Altså, det er greit at jeg har mye rart, men å ha en blow-up monkey fuckdoll hadde vært litt over the top. Ja, men da... altså, den ligger jeg klar til når jeg skal bare rive den ut og kose meg under åpen himmel. Her. Det var bra at jeg kommenterte det, sånn at ikke... Jeg går rundt og tror det, at det ikke var ukommentert. Men det så faktisk sånn ut. Ja, for jeg vil ikke ha noen viske i en kamera og sånn at jeg så at han hadde den jævla knulledukken som ligner på en apekatt. Nei, ja. Kom deg inn her. All right, man. Nå kjærlighet. Jeg har fått ny kjæreste. Hei! Hallo. Hei. Andreas. Hyggelig. Det gikk fort. Jeg vet jo hvordan... Okay, jeg skulle spørre hvor doen var, men jeg tror jeg finner den selv. Han er opptatt av hår. 1, 2, 3. Skal jeg telle hårproduktene? 4. Nei, det er impregnering av sko. Var dette nummer 13 eller noe? Men det er dette jeg mener, da. Da er det jo litt forfengelig. Men nå tror jeg vi er ferdige med Call of Duty. For jeg lurer på da, om Stian har en litt en mykere side. Om han for eksempel tør å felle en tåre sammen med kjæresten sin, som jo er superfint. Vi elsker jo myke menn. Så
Dette kanskje et litt rart valg, men jeg tenkte å vise han den tristeste scenen jeg vet om fra krigsdramafilmen Sophie's Choice. Ich bin eine Polin. Bin in Krakau geboren. Ich bin keine Jüdin. Auch meine Kinder nicht. Da Meryl Streep. Du kannst eins von den Kindern behalten. Gib sie beide darüber. Ich will. Yes, nehmen Sie beide Kinder weg. Nein. Det var helt forferdelig. Ja. Hvorfor så vi en særlig triste scene? Jeg husket det så morsommere. Det er jo sinnssykt. Hvordan husker du det som morsommere? Nei. Jeg tror jeg blandet så fint. Nei, du blandet ikke. Du sa hei, det er Meryl Streep. Nei. Nei, faen, jeg husker den der Schindlers liste som litt vittigere enn det der. Det var ikke så vittig som jeg husker den. Det sykt. Det var ikke så vittig som jeg mener jeg var den der. For du synes det var trist, ikke sant? Ja, det var drittrist. Gjør det vondt i hjertet? Det gjør det. Jeg vil heller se store folk falle av trampolinen, liksom. Veie opp med et sånt, da. Ja. Ja, dette hjelper litt. Jeg er blodgiver. Jeg tenkte siden jeg er det, så kan jeg da ha med Stian på timen min. Litt sånn rar date, kanskje. Men jeg tenker at han kanskje kan bli blodgiver selv. Er du fan av leie? Hvis man skal bli blodgiver, så må man fylle ut et ganske detaljert spørreskjema. Og der må man svare på mange og noen litt rare spørsmål for å bli godkjent som blodgiver. Men da blir man jo også veldig fort kjent med Stian. Hei! Vi vil gi alt vi har. Du har vit før. Nei, altså, jeg har vært her før, men jeg ble sendt igjen. I all verdens navn, dette for løgner. Du lå jo frem dette her som om dette var noe du gjorde. Jeg har akkurat begynt. Du begynner nå. Kom da. Så når du først nå er her, så kan du jo bli blodgiver du også. Ja, dette er det for ut. Hele denne her? Nei, det. Ok, vi gjør det sammen da. Okay. Etter nå. Kunne du tatt Nelvik? Mm. Er det sant? Mm. Kunne du tatt Blipp? Ikke svar på det. Bare la meg leve i troen. Har du åpne sår, eksem eller hudsykdom? Jeg vet ikke om det er en hudsykdom, men jeg har jo noe som er seborreisk eksem i fjeset. Som kommer fra når jeg er stresset og sånt. Jeg tror ikke det er hudsykdom. Tror ikke det. Skal vi spørre? Det er kjipt, det er kjipt å bare gøtse. Ja. Sånn seborreisk eksem og sånt, er det en hudsykdom? Han får det bare når han er stresset. Ja, det går fint. Ja. Ja. Jeg synes ikke du får åpne sår av det. Ja, nei, det gjør jeg ikke. Jeg skriver nei, da. Hvor er du nå? Ikke gå forbi meg, da. Jeg er jo nede i løpet av de fire siste uker. Hattløs avføring i løpet av de fire siste uker. Altså, hvem faen vet? Det har ikke alltid alltid det. Han har alltid det. Hvem er det som ikke har løs avføring i løpet av fire uker, da? Hvis man har hatt seg et par Smirnoff Ice der. Og du tenker på sånn dagen derpå. Ja, men ikke, er ikke det løs avføring da? Nei, det er fyll av et eller annet. Ok. Altså, nå skjønner jeg hvorfor det er en bra første date. For her, får man liksom, her kommer man gjennom de ting. Nei, ok, da er det opp til eksamen. Jeg hater, det er ikke en frykt, men jeg hater den følelsen av å bli svekket da. Hvor mange liter blod gir man? En halvliter. En halvliter, ja. Da tar vi det alle. En halvliter, det er sånn. Har du bestilt en halvliter med pils før? Det er bare med blod. Å nei, nå føler jeg at jeg kommer til å besvime. Har dere noen plan for hvis jeg går i bakken her nå? Jeg tenker på hvis jeg besvimer for at du gir blod. Nei, kom, unnskyld meg. Vent litt. Nå blir jeg. Kan vi slutte å snakke om besvime? Da blir det lite stikk. Ah, hvor gjør du det mens hun stikker? Stian!
Var det vondt? Det er så slitsomt for meg å bli stukket og måtte prestere på Instagram. Det er kursen på. Ja! Har du lyst til å se på posen selv, eller? Ja. Åja, der er den posen jeg har. Okay. Ja. Nei, det er nesten en halv liter. Så ut som en entrekott. Kan jeg få kutte den der strengen? Er det varmt? Ja. Åh, da blir jeg kvalm. Stian og jeg, vi har det veldig gøy sammen, og det er jo viktig i et forhold. Men nå som vi skal bovle med kompisen hans, så lurer jeg på om han tør å være romantisk foran kompisene. Kysse, for eksempel. Det har jeg lyst til, da. Det er lov å håpe. Hallo! Gi meg noe kjærlighet, det er ikke beskjed. Er du klar? Hvor er Felix? Hva skjer på date? Ja, det er date. Okay. Så lenge jeg får være på lag med Stian. Så er jeg med på alt. That's my girl! Mm. Så er det ikke sånn her, liksom? Jeg må gjøre det mens de ikke ser på. Nei, faen! Det er ingen problem! For at jeg skal strike nå. Ja, så må jeg love deg kroppslige tilbud. Ikke helt ekstreme ting. Nei. Da kysser vi. Da er det kyss, liksom. Da er det kyss? Ja. Ok. Ok. Å, fy faen, må jeg press. dette er den ene sjansen. Nei, jeg har jo noen runder til. Kom an. Ok. Å, fy faen, så nervøs jeg aldri har før. Jeg vil ikke gjøre det foran kompisen dine. Hvordan er Stian med svigerforeldre? Nærmere bestemt svigerfar. Jeg vil jo tippe at han er like hyggelig med de som han er med andre mennesker som er blodbasert og puster luft. Takk for at du fulgte manus. Stian er veldig god på romantikk. Det er han. Men så er det sånn at livet har jo flest hverdager. Ikke minst samlivet. Så da er det dette med å sose rundt i joggebuks og vaske hjemme. Det er noe befriende, synes jeg da. Bare å skulle se Stian gjøre noe helt vanlig. Og ikke minst så er det nødvendig også. Fordi svigerfar kom på besøk. Det vil si pappa. Kom inn! Hallo? Hei! Du banket på utenfor, så sa jeg sånn, kom inn! Kom inn. Hei! Nice. Skal ikke få noe klær? Jo! Takk for i går! Takk for i går! Oh. Se du da! Tatt på deg de deilige klærne. Fineste jeg har. Tøfflene og favorittlaget ditt, New York Knicks. Ja. Det er hverdag, er det ikke det da? Det er hverdag. Ja. Du skjønner at pappa kommer på besøk etterpå? Ja. Din, selvfølgelig gjør han det. Så jeg begynner å samle dritten allerede. Din svigerfar. Ja. Og så tenkte jeg bare at vi kunne... Vi skal ikke vårrengjøre huset mitt, men... jeg vet ikke, før han kommer kunne vi kanskje bare shine litt. Ja. Ja. Det leder meg til spørsmålet. Er han en veldig streng fyr? Kommer han til å like meg? Det vet jeg ikke. Nei. Har du kanskje en vaske-t-skjorte? Man kan også bare vaske bare overkropp, eller noe. Nei, kanskje ikke. Kanskje ikke. Nei. Du kan få min, for det er det største jeg har. Kan du ta den her, da? Ja, takk. Da går jeg og skifter den. Går du og skifter? Er du døv, eller hva?
Hva da? Skift? Jeg trenger ikke å se på. Okay, jeg skal ikke se på. Ja, men hva er det da hvis jeg skal ikke gå og skifte, men du skal ikke se på noe skift da? Ja, men det er åpenbart meg du har genert for. Jeg skal ikke se. Jeg liker at du er veldig rar, Live Nervik. Er jeg så rar? Du er veldig rar. Ja. Men jeg liker det. Ja. Så nå skal du bare stå med ryggen til mens jeg klarer meg. Ja. Jeg vasker aldri hjemme. Her vasker dame. Ja, men jeg vet ikke hva jeg skal... Men du, den er jo ødelagt. Da blir jo dette helt... Du vasker ikke hjemme du heller, for den er ødelagt. Dette er noe du har lånt av naboen. Selv om det føles rart for deg, så er dette en helt vanlig ting å gjøre. Men her kan gjøres lenger. Nei, vent da. Sånn, ja. Og hvordan var det igjen da? Sånn? Skal jeg bare ta det? Skal jeg bare... Det er mer og mer... Slutt opp da. Jeg vet jo egentlig hvordan det er. Kan du ta oppvasken? Så kan jeg ta støvsuger. Ja, men du må gjøre den lenger. Nei, jeg trenger ikke. Okay. Jeg visste det. Du er for lett. Det er på en måte ikke sånn jeg så får med livet mitt. Dette er helt uvanlig. Det er bare uvanlig for Stian. Det er på tide at noen drar han litt ned på jorda, tror jeg. Men føler jeg det er så vanlig hverdagslig stemning at jeg kan pusse nesa? Bare trykk på. Satan. Unnskyld. Kanskje det blir litt vanlig nå. Søla. Hallo. Hei. Hallo. Hei, hallo, hallo, hallo. Hallo. Heisann, heisann. Hei, god dag. Kom og hilse på Stian. Ja, ja vel. Heisann. Hei, du. Stian. Det er Odd. Heisann, Odd. Heisann. Det var hyggelig. Veldig hyggelig. Ja, og litt overraskende. Det er jeg som skal be om din datters hånd her. Ja. Oi. Å, herregud, skal du det? Nei, ikke, så, altså, ikke sånn. Det er såpass også, ja. Ja. Det har gått raskt. Fra start! Det har det. Ja, det må jeg si. Jeg tenkte på den familietradisjonen. Ja, det er klart. Mm. Det må du gjennom. Alle som skal liksom prøve seg. Også. Ja, det er jo en test for å se om du på en måte er en nature boy. Da. At det liksom ikke bare er dans og spill og moro. Det er noen som bekker ut. Ja. Men som ikke tåler blod, blant annet. Vi må vel ha med oss en kniv? Ja. Selvfølgelig må vi ha oss med en kniv. Hæ? Ja, dette er knivutvalget da. Jeg vet ikke... Ja. Jeg håper ikke jeg må knivslåss med faren til livet. Ja, vi åpner bilen. Please, ikke si at det ligger et menneske bak i det. Nei. Se her. Ligger det noen små dødt her da, vet du. Se her, ja. Her er liksom oppgaven. Er det en rype som ligger der? Det ligger litt av rype der, ja. Dette er jo på ingen måte familietradisjon. Det eneste som er sant er at pappa elsker jakt og fiske. Han skulle nok faktisk helst ha sett at svigersønnen sin kunne... Jeg vet ikke hva det er. Flå en rype, eller? For det er det de skal. Skal gjøre noe med denne her? Ja, ja. Gjøre noe med noe, ja. Dette har jeg aldri gjort før. Nå skal du finne brysta. De ligger jo nedi her. Og så bare setter du i gang, river på, og så skal vi... Hva mener du med river på? Så du tar ganske fast tak, og så river du den opp. River jeg den opp, sånn? Ja. Ok. Sant. Der. Det er bra, ja. Ja, ser du det? Ja, der har du brystet. Der er den. Tenkte jeg var stas for den, blir slaktet av Stian Blipp. Det ligger ett bryst, ikke sant? Det er brystbeinet der. Bryst der, bryst der. Ja, for det er to filéer, på en måte, da. Det er to filéer, ja. Mm. Stian er veldig sånn som vil være best i alt. Jeg ser at du har det blikket nå, at du vil være best på dette, altså. Det kan ikke være best i alt, Stian. Jo, men det er akkurat det. Det er jo masse jeg ikke mestrer. Ja. Men det jeg er dårlig på å ikke mestre. Jeg er for hard med meg selv, da. Ja. Altså, og det er veldig slitsomt at det er sånn... Stille store krav til deg selv. Ja, til og med ting som vi ikke trenger å gjøre det til. Altså, ting som jeg bare behøver å gjøre helt ok. Hvis jeg gjør det halvveis, så blir jeg litt, sånn, litt skuffet over meg selv. Da. Og det er en ting som jeg har blitt mye flinkere på med årene. Men jeg husker, hvertfall når jeg begynte med TV, så var jeg sånn... Hvis noe var helt greit, så var jeg helt sånn...
åh, fy faen, jeg, i dag var ikke jeg bra, liksom. Men så, så har min far er veldig flink å si til meg at ja, men det er absolutt ingen som merker. Og om, til og med når det går helt bra, når det helt ok, ja. Så er det sånn, ja, ja, men det, det blir fint, liksom. Ja. Det, og, du har nesten litt sånn prestasjonsangst, du, da. Nærmest. På en, sover litt dårlig natt da, kanskje? Veldig, veldig ja, dårlig. Ja, gjør det da, vet du. Så dette, nå føler vi på god vei til å liksom, ja, ja. Gjøre mann ut av meg. Ja, ja, men det synes jeg gikk for bausene fort og greit, det. Ja, du får lage den, du, da. Det der, vet du, at det finnes ikke noe bedre faktisk mat enn rypebryst. Jeg gleder meg veldig. Du sier en lille trompet. Å, ja. Med munn. Ja. Med munn, ja. Ja. Gjør det du. Se, du fikk det blikket der. Å, ja. Ok. Det er kjempegøy. Jeg har aldri møtt to. Tenk at du... Skal jeg prøve? Ja. Det var jo helt trompet, det da. Gentleman, da. Det var helt sinnssykt godt, det. Må jeg slå opp? Må jeg det? Likevel smaker han rikt. Det er fint at du er her, pappa. Fordi... Nå skal vi oppsummere forholdet. Fordi vi skal gjøre det slutt. Da jeg gikk inn i dette forholdet med deg, så tenkte jeg at du er helt perfekt. Og det er du. Kan tenke når det er mørkt her, og det bare er stjerner her. Du skal ikke besvime. Faktisk så perfekt at noen ganger så føler man seg litt tilsidesatt. Til å ha droppet ut etter 10. klasse, så er du jo en veldig smart fyr. Men det tror jeg er fordi du leser såpass mye. Du er åpen. Ærlig. Hvem er det som ikke har løs avføring? Løpte av 4 uker, da. Det. Ja, kunne holdt tilbake på den litt selv lenger. Det gjør jo at jeg er optimal, da. Du er jo veldig glad. Og det, sant, det er fint, pappa, å være i godt humør. Ja. Dette det blir jo litt trist her nå. Ja, jeg prøvde å gjøre det litt trist tidligere i forholdet. Og jeg skjønner kanskje at Sophie's Choice ikke var det beste jeg kunne kommet opp med. Sophie's Choice var ikke the best choice. Åh, uansett hva jeg sier, så har du noe bedre. Se, du er perfekt. Pappa, kan ikke du gå nå? Eller, ja. Ja, ja. Ja, jeg skal bare si ha det til Stian. Ha det, Odd. Ja. Okay, da. Nå er det slutt. Og neste uke så er jeg dama til denne dama. Au! Men jeg er lei for å si det, så vi må komme oss opp ganske kjapt. For det er ikke så veldig bra å vise at vi har vondt. Du, tusen hjertelig takk. Kan du gi meg noen tips? Var det flørting? Og dette er det beste jeg vet. Det er målet mitt med det her. Du skal bli bittelitt grann elektrisk.